Jeg kjører så fort jeg kan, Tommy! Hallo? Signor Alpe Porte, forsent å spørre på dere. Og hva har vi vært kalt 10 minutter? Ja, det greit. Vi kommer en gang. Alle mann ut, nå. App, app, app! Frode, du blir. Ja, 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 ja! Ivan! Det har jeg jobbet for. Og da er det god nok for meg. Ja, du kunne ikke funnet noen bedre enn oss, altså. Har politiet noe annet som må de gjøre? Politiet? De vet ikke at det eksisterer engang. Ja, det er fint. Vi vil ha 50.000 hver, på hver transport. 30! Altså, vi vil ha 50.000, ellers kan du bare glemme oss. Greit, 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 greit. 50 hver, på hver transport. Tony Macaroni og Frode her kommer til å holde et øye med det. Dere må vite det! At den fordømte islendingen aldri prater. Hvorfor skal du holde øye med oss? Jeg tror vi er ferdige her. Frode, følg ut. Og husk, ingen kødder med Frank the Tank! Jeg ringer dere. Jeg stod ikke på den. Tony Macaroni, jeg! Det funker det, jeg, da! Shoppa! Hey! Motherfucker! Get out of my faces! Nå må jeg få tatt Franco i gjengen snart.
Nei, nå skal det bli deilig å få en stille viken hos onkel David på landet. Kom inn! Hallo! Hei! Hei, hei! Her har du bildene, Karsten. Dette beviser at Frank og Ellen er skyldige. Og vi kan ta det nå som vi har hver sjansen. Nei, vi venter. Hvorfor det? Fordi dere venter til jeg i overrådet.